Yes, da skal vi ta en liten test av Tufon 3S V3. Det er en helt ny bil, tatt ut av veska, men vi putter 3S lipo i den. Nå skal vi ta av plasten. Nå skal vi reste ut og teste litt, og se hvor fort den går. Det er en kjapp test. Ok, ut vi går. Nå, 11. desember og litt regn, men sånn er livet. Det går jo som et uvær. Helt stokk, rett ut av veska. Ok, skal vi teste hvor fort den går da? Er du klar? Ok, 68. Vi må jo klare å gå bedre enn det da. Vi prøver en gang til. Ja. 69. Ok. Yes, så gir vi oss der.